Hva en fagforening? I Norge kan ikke arbeidsgiverne bestemme alt selv. Også de ansatte skal være med å bestemme. Arbeiderne har sterke rettigheter som beskyttes av loven, men det likevel ofte uenigheter mellom arbeidstakere og arbeidsgivere om rettigheter og plikter. Disse uenighetene naturlige, siden partene ofte har ulike interesser. De som eier en bedrift ønsker å tjene mest mulig penger. Arbeidstakerne ønsker å bli godt betalt for jobben de gjør, og ha det godt på jobben. Det betyr at det må være en dialog og enighet mellom arbeidstakere og arbeidsgivere om viktige ting som arbeidstid, lønn, pauser, ferie og lignende. En ansatt skal gå til sjefen sin og kreve bedre betingelser, men hva hvis alle ansatte går sammen om å gjøre det? Da vil de stå sterkere. Hva hvis alle ansatte i samme yrke går sammen om å kreve noen rettigheter? Da vil de stå enda sterkere. Derfor har arbeiderne laget fagforeninger. Dette foreninger som representerer arbeidernes interesser. Det finnes ulike foreninger delt i fagområder. For eksempel alle butikkansatte har en fagforening som spesialisert for å forsvare interessen til de som jobber i butikker i Norge. Bussjåfører har sin egen fagforening som arbeider for bussjåførenes interesser. Og slik kan vi fortsette. Mange slike foreninger har gått sammen og laget felles organisasjoner for de fleste arbeidstakerne i Norge. Disse LO, Unio og YS. De har rundt 1,5 millioner medlemmer. Lovene og reglene som gjelder for arbeidsforhold kan ikke bestemmes i Norge uten at også fagforeningene med på å påvirke på vegne av sine medlemmer. Det vil si arbeidstakerne. Jo sterkere fagforeningene jo sterkere rettigheter har arbeiderne. I land uten sterke fagforeninger har bedriftseierne større makt, og arbeidere blir dårligere behandlet enn i Norge.